det blir som en mort at få vekk til all den fuglskiten, og så blir det bra det. Vi er en vindfløy oppå den som fuglen setter seg oppå og skyter. Da treffer den rett ned igjen. Ikke bra. En sur skipper, det vil jeg ikke være på tur med. Så vi er alt for hånd. Ja, skipper og bussersjef, det er viktigste som er. En god bussersjef som ordner god mat, og en skipper som blir fornøyd, da hiver det gritt på tur. Uten tvil. Det er mye bra mannskap ombord, og stemningen er god. Det vi skal gjøre er til en tøngs moten opp hele tiden, da. Ja, men fikk du skipper takk. Vi er ikke først, men vi er først på lang tid. Det er ikke mye til å finne at det kan gå veldig. Yes! Da lette jeg ankeret gå. Det er nesten ikke noe spor etter det jaktet. Den gamle innherredsjekta Pauline, med Kjerknesvågen på Inderøya som hjemmehavn, skal nå gjøres klar for tokt. Mannskapet er godt i gang med forberedelsene. Vi skal gjøre oss klar Pauline for tur, for skjeggertur ut på kysten. Vi skal forhala så vi får hengt opp skibbåten, vi skal bunker, vi skal fylle vatten, sjekke motorene og gjøre oss generelt klar for tur i helga. Nå sprenger jeg ned på den Rune du nå. Vi skal ut på kysten, vi skal via Statsbygda, og så skal vi ut til Lysøysund. Det er kanskje, ja. Treffer vi andre båter, andre tradisjonsbåter. Pauline skal etter planen gå fra Kjerknesvågen klokka 17.00 i morgen på torsdag. Første havnebesøk for mannskapet legges til Rødberget på Statsbygda. Her skal de møte jekteksperten Einar Borgfjord. Einar er en av Norges mest anerkjente båtbyggere, og en av dem som kan mest om storhetstida til jektene. Fredagsmorgen går ferden videre til Asen i Bjugn kommune. Her skal Pauline ankre opp i Asenvågen, en trang og grunn naturhavn med historisk betydning. Lørdagsmorgen står det regatta på programmet. Ombord vil mannskapet få besøk av Håkon Rønning, en av dem som i si tid var med på restaureringen av Pauline. Sammen med flere andre tradisjonsbåter blir det en kamp mot klokka og med vinden for å krysse mållinja ved Lysøysundet først. Men værmeldingene for de neste dagene gir grunn til bekymring. Sånn som værmeldingene er, så får vi vel segla, men vi gjør vel ikke så store avstander for segler, for det er veldig lite vind. Så vi må stå oss litt på motorene. Til å bare gi en klakke inn. Flytt deg bakover i aktu. Du kan sette fast deg. Bestmann, det er han som er nummer to på Pauline. Og det er han som liksom drifter hvordan mannskap fungerer, og ordner med mannskapsliste og hvem som er vaktig. Og bestmann også er herskar. Og herskaren vil si det er han som har ansvaret for det som foregår fram på seglet under segling. Det er fram og masta. Du kan forresten ha på en ledningsvest, og så gå og hente skibbåten. Det kan jeg gjøre. Det som vi skal gjøre i dag nå, er forklarer klart å gå på tur. Det er jo to ting som må ordnes. Det er selve båten skal bunkres med både drivstoff og vatten. Og det er skipperen som styrer. Og da er min oppgave som bestmann å ordne at vi bunkrer i forhold til mat og sånt. Og da må vi sende noen på butikken. Og samtidig så må vi i dag sjekke at alt er ombord i forhold til Haugberg. Landstrømkabler, fendeplank, alt som må til for at du skal komme til andre havn. Ja, vi må ha den hele tiden for andre siden. Vi må ha den hele tiden på det. Nei, jeg har vært med i 10 år nå, så sånn av og på. Jeg har noen fotall som har operert av det som ikke bestandig har vært med, men de siste årene har jeg vært med stort sett hver tur. Ja. Jeg håper vi får vind, så vi får segle litt rann og vise frem av. Og vi skal ut med ankeren tur, jeg rekner med det, og ikke hvert år vi gjør det.
Så det blir litt sånn øvelse til også. Og ellers så håper vi får en trivelig tur med mye trivelige folk. Jeg er sikker på at noen kjører nå. Ja, jeg tror det. Det er kjempevektig med god mat, og når vi på tur så gir vi med oss veldig mye forskjellig god mat. Vi må ha en ordentlig frokost, da er det egg og bacon. Vi må ha ordentlig lunsj, og en skikkelig middag om kvelden da. Så god mat er kjempevektig. Jeg begynte jo å være med på en sommertur da, og se hva det var, for jeg skulle liksom finne meg noe. En hobby da, utom arbeid og sånn, og begynne å få vokse unger og sånn, så skulle jeg se hva det var da, og det ga noe mer smak. Jeg synes det er veldig artig å være med på å ta vare på jekta. Tradisjoner, historie, ler, ikke minst. Jeg var ganske fersk i båtlivet når jeg var med første turen. Ja, vi lærer jo veldig mye når vi er med da, både med kulturelle og koffer og om båten, så er det verskning fra gammelt da, fra 1860 og oppover da. Så veien vil like såles. Det var det viktigste for oss, å holde at det passer på at det holder noen dager nå. Men vi gjetter jo som hester ombord da, vet du, det er ikke noe slankesela, altså nei. Jeg er kokken ombord da. Se dem da, jeg er jo ikke utdannet kokk, men det har vært ikke sånn at jeg har tatt ansvaret for innkjøp av mat da. Og lagt eller bestemt menyen og sånt da, så det har vært greit. I gamle dager var det viktig, men det er kanskje ikke så viktig nå, for nå har vi jo, får vi jo kost ifra mat ifra alle. Hold og sunn kost. Men prøv å variere litt den da. De synes at det går mye på fisk utdannet da, men det må vi ha. Men hvis den tenker på i gammelt av da, vet du, så var det ikke noe sånt. For da har vi jo bare fram i det de laget maten. Så da gikk det på fisk og potet. Så nå kjøpte opp en god del mat nå som vi skal ha. Vi gjør det en 15 mann som skal ha bevertning. 3 dager, frokost, lunsj og middag. Så jeg håper at vi har fått inn nok. Blir det gærlig, så må vi fisk. Det er 15 sutta, vet du. Det er 15 sutta, så måter litt. Ja. Min rolle ombord, det er vanskelig å si, men når jeg er første reskutt på overnatting og tur, så ble jeg, må bare høre etter. Jeg gjør det så godt jeg kan. Ja. Men første reis, ja, det gir vi, og det er jo artig da. For at rekruttering og få nye folk til å synes at henne igjen er artig, det er jo veldig viktig. Så hvis den bare er stille med arbeidsløst, så kan jo det bli en bra tur for han også. Som skytter så bør den jo ha litt krav, føler jeg. At den føler med litt, og at det blir gjort rett. Og ordrene som han sier at vi må gjøre det og det, så får vi bare høre til. Så det er jo sånn det er på sjøen. Skipperen har vel det siste ordet. Det medfører jo litt ansvar. En ting er jo ansvar for at saker og ting går så bra at ingen gjør seg noe. Når vi segler, og når vi heiser segler, og i vendinger og sånt, så er det mye tunge ting, og mye tunge tak, og mye som kan være farlig. Så det er litt med å passe på at ingen står og skjoldes, eller får til å gjøre seg noe samfunnet. Og så gir vi jo et bra ansvar for å ta vare på den båten da. Det finnes jo tross alt bare en original jekt som segler. Øyline er 160 år, og ikke oss bekjent veldig borti noe uheld, så vi har jo et ansvar for at han får mange år til. Han, skipperen, han vil gjerne ha med dem som vil gjøre noe, og vi ler og både med kulturen om båten, og ikke bare være med for turen sin, det. Så vi alle må hjelpe til, da. Han er veldig tydelig, synes jeg. Har veldig mye erfaring. Så jeg er bestandig trygg når han er skipper. Da. Han er veldig tydelig på våre oppgaver. Så skal vi henge opp skipbåten. Han gir vi bestandig med oss på tur.
skibbåten var den båten de brukte å ro på land. Og ro ombord last og folk med. Og ikke bestandig det ble legget til kai, det vet du alle, det kan jo bli legget til anker også. Da må vi ha en båt å hjelpe oss med. Så det er to småbåter hen da. Skibbåten som er en stor stødig båt som vi som bar mye last og som de brukte som redskap når de begynte å rode varpanker eller droga for åre og ut i havnen eller et eller annet. Og så er spissa en liten en som henger i bakhånda som er bare for å roe en mann til og fra eller en lettere båt. Det er jo litt sikkerhet. Det er det, men der har vi mer moderne midler da. Vi har redningsflåt for 25 personer på dekk. Tilfellet er snakk om sikkerhet. Begge den lettbåtene, skibbåten og spissa har vært bygd til den ene Borgfjord på statsbygda. Etter at vi tog over jekta her. De er bygd som den gamle jektbåtene innpå hen var bygd. De er bygd som innherredsbåter. Det kan jo være nærmere seg noe, men der kjølbola er en del av kjølen. To nestbola i båten er hydde ut av i samme stykke som kjølen. Ja, den turen vi skal på i dag, starte opp nå, det er at vi skal gå på Lysesundet. Vi er litt spent på vind. Vi får noe håp at det er litt senglevind, så vi kommer oss fram, eller så blir det ikke så langt. Så, Lysesundet er et gammelt handelssted som vi skal prøve å besøke. Den er forhåpentligvis så kommer det andre mye tradisjonsbåt igjen også. Så vi får håpe vi treffer mange som vi kan få segle fra. For det er noe du er ute og segler en båt, så er aldri noen sånne regatta, men er det to båter på sjøen, så blir regatta lel. Ja, vi lærer jo litt etter hvert, så altså vi begynner i hvert fall en 4-5 av oss da, som begynner å bli litt vant da, men han er jo litt, han vet litt mer enn oss, enn meg i hvert fall. Så han stiller vel krav at vi er våken da, at vi følger med og ikke passer på så ikke vi gjør oss noen ting og gjør det vi blir sett til da. Så det er litt viktig, for det skal ikke, hvis vi er litt dårlig vær og trangt og segler, så er det ikke så, det ikke så mye til å finne at det kan gå galt. Hvis vi slipper galt i taug, det blir en katastrofe. Vi starter i morgen kveld, Ostan, i 50 av henifra. Hvor mye segler vi får vet vi ikke, men vi skal prøve å komme oss til Statsbygda, bare Rauberget på Statsbygda, og være der i løpet av senkvelden natta. Vi er en bra gjeng på denne turen. Vi er vel 15 mann totalt. Deriblandt er det mange som er med mye. Hestmann og mannskap på dekk som har vært med og seglet mye. Så vi skal klare å få opp seglet og få gjort det som skal gjøre oss. Bussa er godt bekjent. Vi har kokk og vi har hjelpesmenn der, så vi skal få til en bra tur. Jeg har seglet mye siden jeg har, skal vi se, siden jeg var kanskje 19-20 år, 18-16, siden ungdommen, ja. Men litt, egentlig, jeg har seglet mest råsegler, sånn type segler som det er på Pelina. Jeg er ikke en person som har så mye forventninger, jeg bare regner med at, eller nei, jeg bare, nå blir det en ny tur, og da er det nye ting som skjer. Nå vet jeg jo liksom, på værmeldingen så er det ikke meldt noe mye vind, så da blir det liksom spennende hvordan vi skal få til det. Nei, men nei, det er veldig drøktig. Da er vi sjøklar, klar for tur i helga. Forhåpentligvis blir det mye segling og hardt arbeid. De får arbeid og anlov. Så er det avgang klokka 5 i morgen. Den som ikke er en dag, den blir ikke med. Oi, oi, oi. Thank you.
Det ser bra ut. Det er mye bra mannskap ombord, og stemningen er god. Og jeg tror nok vi skal få så mye arbeidsinnsats ut av dem at vi får både segla og gjort det vi skal gjøre. Nå passerer vi Korsholmen, og i 6 timer å gå før vi er fram i kveld. Ja, nå kommer vi snart til Kjerringberga. Og Kjerringberga er dette spesiell. Vi tør ikke å gå ut fjorden uten å helse på kjerringa i berget. Det blir ingen god tur hvis du ikke er. Og likevel så takker vi for turen når vi kommer tilbake igjen. Og jeg helse på kjerringa. Pauline er over 160 år gammel, og hun krever konstant vedlikehold både til kai og til sjøs. Det er blitt oppdaget en slitasje på fokkdraget, et nødvendig tauverk for forseglet. Og det er kokken Johannes som har fått det ærefulle oppdraget med å skifte ut det. Nå skal skipperen, vi har det tauget som vi drev oss opp i da. Skal vi få det løste bakpå der, og skal vi føre framom ryggen her, og så hit da. Og så ene enden skal knyttes til båtsmannstolen, andre enden skal Arne ta rundt spillet. Da blir to mann til å dra, og så Arne som står og dreger inn tauget da, og har ansvaret for det går greit. Så det er sånn oppgave vi gjør da, vi har skiftet mye tauverk nå i vår. Og det vi skal gjøre på en tøngs moten opp hele tiden da. Og vanskeligst det. Det er ikke noe som skal være noen moderne ting. Det terger jo skipper noen ganger at vi kan jo bruke noe silikon i sånn for å få båten tett, men det går ikke bra. Du får vente hjem til med tauet nå. Hva kaller du den knuten igjen da? Det er 8-tallsknopp. 8-tallsknopp, ja. Dobbel 8-tallsknopp. Ja. Som er en godt kjent og brukt løfte. Ja. Redskap. Han reper vel ikke åt den igjen? Det er noe som er godkjent for å ræng folk til. Ja. Sånn. Jeg blir litt flettig. Ikke bra. Om jeg var nytt. Johannes, hvor er det til han? Du kan vel låre meg litt ned nå? Det er mange som ikke skjønner hvordan det var da. Det gjør vi nesten litt tviler. Men jeg synes det er viktig at den... Det er like viktig at den fremhever i... En seter så kan det være like viktig at den fremhever det som foregikk på sjøen i den tida da. Så jeg synes det er veldig viktig at den varer dere, det var særlig Pauline da, som er det eneste jekta som er igjen som går, som er i drift da. Den er jo litt omgjort enda på grunn av at vi skal ha med oss folk, og vi skal jo love ombord ned sagt, det blir jo ikke... Vi kan ikke skru tida helt tilbake, det går ikke an. Men vi prøver å gjøre så godt vi kan da. Det rusjer jekta sånn, vet du, og bare går ombord, ser riggen og alt jo, så blir det litt annet sånn... Ja, blir litt annet betatt da. Det gikk bra det. Det var flinke mannskap som står på, vet du, så da er det ikke noe problem. Det var det.
Ja, det er bare å vente på middagen. Ja. Jeg har en litt artig inngang til jekklivet. Jeg kom egentlig fra et helt annet fagområde. Jeg har vært fjell- og brefører i mange år. Drevet utdanning innenfor brekurs og isklatring. Så det er litt fjern fra dette med å seile jekk. Men da jeg var med på en sånn prøvetur en gang, så skjønte jeg at det har en del fellestrekk. Det dreier seg mye om å kunne knuter og tauverk, og det handler veldig mye om å formidle kunnskap. Det var liksom det jeg tok med meg inn i dette. Så i 2010 så var jeg med på en tur til Halten og syntes dette var helt fantastisk. Det var spennende, for det var dårlig vær underveis, og vi fikk masse utfordringer om å seile mot ned i en fart og så videre. Lærte veldig mye om hvordan det er å seile jekt ute i havet, for det var sen høst og det var kaldt. Men i alle fall så spurte jeg da Arne, da, som var skipper den gangen også, om jeg kunne få bli med som mannskap da. Og da fikk jeg lov til å gjøre et lite svennebrevstykke, fordi at vi trengte en ny rotalje ombord. Så jeg sa det på høsten at hvis jeg hadde en ny rotalje klar til våren, så skal jeg få bli med som mannskap. Nei, jeg hadde fått blitt med uansett da, men det var liksom sånn han formulerte det. Så jeg satt den vinteren og holdt på med tauverk og kledde og smurte og så på den gamle som var utslitt og lagde en akkurat maken. Og jeg synes det var veldig artig. Så kan du si, fra 2011 så har jeg vært fast del av mannskapet. I morgen kommer en av båtfjord. Nå har vi endelig fått ut en seglevind. Nå skal vi få opp en seglevind. Lett å svette ginn, jo.